bli på veldig høy kvalitet. Musikken er en helt ny verden for seg selv, med masse farger, uttrykker, bilder, tegninger, opplevelser. Og derfor er det veldig, veldig viktig at lærere som underviser kjenner den verden veldig godt. For at da kan de tilpasse sin egen kunnskap om den musikalske, fantastiske verden og introdusere den for hver eneste barn. Lærerne på Kolibri har minst, i tillegg til pedagogiske kompetansen sin, har minst en avsluttet mastergrad i Norge og utlandet. Og så er de i tillegg til det veldig aktive, profesjonelle, utøvende musikerne. Vi er opptatt av at barn får den beste fra musikken, og vi er her til å satse på den nye generasjonen.